Du, vi skal bevege oss rett videre, og vet du hvorfor det? Det fordi at vi snakket litt om det tidligere, at du veldig rolig og behersket alltid på nytt på nytt. Du har jo til og med sånn, det som vi kaller det, sånn, Knut Nærum-tryne. Hver gang du har levert en spøk, så der andre folk litt sånn begeistret opp, så får du en sånn stålansikt. Du bare ser litt sånn muring her. Du veldig kontrollert. Og derfor tenkte vi må klare å se om vi klarer å sette den ut på et eller annet vis. Aha. Derfor så hadde vi lyst at du skulle lese litt for oss. Du skal lese litt fra den nye boken din. For den nye boken din. Mens vi blåser opp hver vår ballong på hver side av ditt åsyn. Helt til den sprekker. Helt til den sprekker. Ja. Det ante meg at noe sånt som dette kunne skje, så jeg har lesebriller. Det er så bra. Proft. Det er jo veldig bra. Dere skal høre. Vi hadde bare to. Vi hadde bare to. Sorry. Men det var ordentlig. Så hvis du blir med... Du kan bli med bort her! Sånn. Hvis du stiller opp her i leseposisjonen vår. Litt ned på der, sånn at du ser lavere ut enn oss. Ja, takk. Trikset her nå er jo bare at du skal lese helt rolig og avslappet. Rolig, ja. Og på et eller annet tidspunkt så smeller ballongene. Gudene vet hvor tid. Ikke tenk på det. Ok? Ja, jeg er klar. Er utmanere redo? Du må si Knut. Er du klar, Knut? For da skjønner jeg at du er klar. Ja, jeg er klar. Er du klar? Ja. For jeg trodde dere snakket med hverandre. Nærum med store bokstaver. Er du klar? Ok, vær så god. Ok. Kapittel 1, 31. oktober, Fjoland. Hun visste hvem morderen var. Nelly Lundin var ikke lenger i tvil. Mysteriet hadde kostet henne nattesøvnen i 3 måneder. Hun hadde forsøkt alt for å få sove før 4 om morgenen, men ingenting hjalp. Hverken kamillete, varmeflaske eller politikerbiografier. Sånn var det alltid når hun skulle pønske ut en ny intrige. Ideene surret omkring i skallen som fluer i en skuff. Nå så hun endelig løsningen for seg. Det var derfor hun hadde kommet til hytta. Passet! Det var derfor hun satt foran tastaturet endelig i gang med det hun håpet skulle bli neste års bestseller, Blodappelsin. Nelly hadde gjort skippertaket til en livsstil. Hver etterlåten. Wow!